Ja, i siste del av kurset her så skal jeg sette opp to oppgaver som du kan prøve å løse som har med ligninger med parenteser å gjøre. Og den første oppgaven ser sånn her ut. Da er 1 da. 2 parentes 3x minus 2 er lik 5 minus 3 parentes 2x minus 1. Og den andre ser sånn ut. 2 minus 2 parentes x minus 3 er lik 4 parentes 2x minus 3. Så skriv opp oppgavene og prøv å få gjort dem. Sett gjerne prøve på svaret hvis du får det til også. Lykke til! Det er altså oppgaver. Du kan godt se på oppgaven litt til. Og notere dem. Løsningen kommer i neste videosnutt.